bruker programmer. Dette er hjemskjermen. Her er det forskjellige programmer. For å åpne et program, trykk på det. For å gå tilbake, trykk på hjem-knappen. Nå er du tilbake på hjemskjermen. Det er første siden med programmet. Mobilen kan ha flere sider. For å gå til neste side, dra fingeren denne veien. For å gå tilbake, dra fingeren denne veien. Sett filmen på pause for å prøve selv.